Hei, nå har jeg laget en skifilm som er kunst- og håndverksprosjektet mitt i 10. klasse i 2005. Og håper du liker. Velkommen til Vegards videointervju. Ja. Hva heter du? Jeg heter Anders Svamberg. Hvor kommer du fra? Ulvik. Hva er det mye å gjøre på Ulvik? Hva er du holder på med mest om vinteren her i Ulvik? Ingenting, slalom. Slalom, ja. Hva er favorittrikset ditt i slalom? Tail grab. Og prøve på 360. Kan du vise det for oss? Ja, da kan du. Kanskje skal ta deg brillene? Dette er altså en tail grab. Dette var så Vambein, men i tail grab. Ja, altså må bare helse til Vegard sin perfekte video, og alle må sponse den. Så søtt. This is a fair request, and I promise I will not judge any person only as a teenager. If you will constantly remind yourself that some of my generation judges people by their race, their belief, or the color of their skin, and that this is no more right than saying all teenagers are drunken dope addicts or glue sniffers. Velkommen til Vegards videointervju. I dag så skal vi intervjue Eivind. Eivind bor i Ulvik. Nå skal vi høre på hva han driver på med. Hva er vanlig i Ulvik? Hva driver du på med på fritida? Jeg står på ski, altså slalomski, og så står jeg ute ned på Bakenes. Ok. Ski, hva tenker du på da? Er du flink? Ja, jeg er veldig flink. Sant, Vegard? Jo. Hva er yndlingstrikset ditt? Tail grab med 540. Kan du vise det for oss her nå? Jeg har litt siktet. Ja. Men det er litt høyt ned. Hva gjør det? Nei, Jeg får dette. jeg har aldri mag. Tilbud du? Ja, Bare Ja. Bare. Wow, se på meg. Da har Eivind sine skitriks. god dag. Hva heter du? Eivind! Hva skal du gjøre for oss? Jeg skal prøve for backflip. Det er bra. På hva hopp? Da! Det ser bra ut. Men egentlig står jeg ikke på ved sånne små ski. Sånne. Jeg står på... Jeg står på sånn... Gårdski. Do you know about her strength and conviction? Or how she puts all her faith in religion? Did you take the time to really discover how little we know about each other? Den, men ikke bra nok. Nå skal jeg klare. Separate from everything, yeah, and all this really means it. You're one in a crowd and you're paranoid of every sound. Keep us from saying anything. Can't separate from everything, yeah, and all this really means it. You're one in a crowd and you're paranoid of every sound. Paranoid of every sound. Paranoid of every sound.
have not together at last.